Skolen og ADHD. Sosiale ferdigheter. Sosiale ferdigheter utvikles gjennom hele livet. I lek og samhandling, og må læres på lik linje med andre ferdigheter. Den sosiale utviklingen er avgjørende for elevenes selvoppfatning, og om en skal føle seg inkludert eller ekskludert. Barn med ADHD fremstår som sosialt mer umodne enn sine jevnaldrende, til tross for at evnenivået er innenfor det normale. Dette henger blant annet sammen med evnen til impulskontroll og selvregulering. Selv om sosiale ferdigheter er lært, er det ingen garanti for at barnet klarer å regulere væremåten sin til det som forventes av omgivelsene. Mange kan reglene, men på grunn av uoppmerksomhet og impulsivitet klarer de ikke alltid å anvende dem. Vanskene med selvregulering gjør at det er behov for ytre regulering av en voksen. Dette må gjøres på en smart måte, gjerne med en barna har en god relasjon til, og helst før det smeller. Denne forståelsen kan gi et handlingsrom for den voksne. I stedet for å gi negative tilbakemeldinger, må man avlede og finne virkemidler som fører barnet til hensiktsmessig atferd. Barn med ADHD har ofte felles lekeinteresser med yngre barn, mens i lek med eldre barn kan de eldre barna ofte moderere seg og tilpasse seg den yngres interesser og behov. Jevnaldringsgruppen er den vanskeligste å være annerledes i, og kan oppleves som nådeløs. Det er ofte vanskelig å nå opp. Den voksne må bidra til at barna får positive erfaringer med barn på samme alder og slipper stigmatisering. For at barn med ADHD skal lære sosiale ferdigheter, er det vesentlig at vi tilrettelegger for mestring og bruker lang tid på å styrke barnas ferdigheter i praksis. Disse barnas erfaringer med å mestre ulike situasjoner gir den beste garanti for at de vil gjenta væremåten når de møter tilsvarende situasjoner senere.